Her litt om trekanter, ulike typer trekanter, vinkelsum, omkrets. Vinkelsummen i en trekant. Hvis vi legger sammen vinklene i en trekant, så får vi alltid 180 grader. 70 pluss 80 blir 150, pluss 30 blir 180. Det kan man bruke til å lage sånne oppgaver som at man skal finne den ukjente vinkelen, sånn som her. Hvor stor er den ukjente vinkelen her? Prøv å finne det ut. Omkretsen til en trekant finner vi ved å legge sammen siden eller kantene i trekanten. Så vi går rundt trekanten og så plusser vi sammen siden. Så er det to trekanter, kan du finne omkretsen til dem. Så er det de forskjellige typene av trekanter. En like side trekant, der er alle sidene eller kantene like lange. Og da blir alle vinklene like store. Vinkelsummen i en trekant er 180 grader, og 180 delt på 3 blir 60. Så hver av vinklene i en sånn trekant, som er like sidet, har like lange sider. Alle vinklene i den er 60 grader. Alle sånne trekanter har samme formen, men størrelsen kan være forskjellig, fordi sidene kan ha forskjellig lengde. Det trenger ikke å være like lang. Så her er en liten likesidet, og der er en litt større likesidet. Like beinte trekanter. Der er det sånn at to av beina, eller to av siden, eller to av kantene er like lang. Og den tredje siden av kanten eller beinet er kortere. Og der vil det alltid være sånn at to vinkler er like store. Det er de som står inntil de to beina som er like lang. Og så vil du ha en vinkel som er forskjellig fra de to andre. Så her er en som er spiss. Her er en som er mer, ja, den er lavere. Du kan egentlig tenke deg at du har gått litt mer ut i spagat, hvis det her liksom er beina. Trekant. Men alltid er det sånn at to sider er like lang, to vinkler er like stor. Så vil den siste siden være forskjellig fra de andre to. Og den siste vinkelen er forskjellig fra de andre to. Så er det en rettvinklet trekant. Den har en vinkel som er rett. En rett vinkel er på 90 grader. Så i en rettvinklet trekant har vi alltid en 90 graders vinkel. Her er tre eksempler på det. Her er en spesiell type trekant som kalles en rettvinklet og likebeint trekant. Så den er både rettvinklet og likebeint. Den har en vinkel som er 90 grader og to vinkler som er 45 grader. Så vil det jo være sånn at to av siden i trekanten er like lang, og den siste siden er lengre enn de to andre siden. Så det er en annen spesiell type trekant som blir kalt for 30-60-90 trekanten. Den har vinkler som er på 30, 60 og 90 grader. Og i en sånn trekant så vil det alltid være sånn at den lengste siden er dobbelt så lang som den korteste siden. Det er en spesiell type trekant. Vi kommer tilbake til hvorfor det må bli sånn her, at den lengste siden er dobbelt så lang som den korteste. Så til slutt, på en måte vanlige trekanter, trekanter som ikke har de egenskapene som vi har sett på før, og som ikke har egne navn. På engelsk så finnes det en del trekanter som har navn som vi vanligvis ikke bruker på norsk. Så en sånn vanlig trekant, der vil vinklene være forskjellige, og sidene vil være forskjellige. Så det er ikke noe spesielle kjennetegn ved sånne trekanter.
Da er den bare en liten, litt til hodebry, og for å ha det litt morsomt, så kan man prøve å finne ut hvor mange trekanter finner du inne i de trekantene her. Det er forskjellig vanskegrad på dem. Jeg har også en sånn oppgave på det første arket i presentasjonen. Men det var det jeg hadde tenkt å si om trekanter denne gangen.